Dennis har nettopp kommit hem från Kap Verde. Ja. Juleferie. Ja. Med all inclusive, hørte jeg rykter om. Ja, så lagt på meg litt. Ikke så mye, men litt. Du er alltid så god form uansett, så det tror jeg ikke du dør av akkurat. Nei, men det er litt mer normalt. Ja. Så. Du har ikke fått trent noe særlig heller, for du dro på deg en skade. Ja, skulderskade. For i november så har jeg ikke fått trent overkropp på fem uker. Så blir første i dag å prøve. Ellers har jeg bare vært bein, men det blir jo kjedelig, så jeg slutter etter to uker. Så du har ikke trent i det hele tatt, eller? Nei. Ingen rehab-trening, ingenting? Jo, litt med strikk, men da er jeg hjemme, det har ikke vært på... Nei, ok. Ja. Så det har bare vært, så ble jeg kjedelig etter to uker med bare bein, så trengte jeg litt pause. Ja, ja. Altså nå er du skikkelig motivert til å komme i gang igjen? Ja, nå begynner det. Snart er det jo konkurransesesongen igjen. Og... Du hadde jo et bra år i fjor. Du vant blant annet Nordic Pro. Nordic Pro, ja. Og samme året før. Du vant en året før også? Ja. Ja. Ellers hadde det gått veldig bra. Gjør det bedre som pro enn som amatør. Så det har vært stort sett andreplass. Tror jeg har fire eller fem andreplasser. En tredjeplass og en fjerdeplass. Og to førsteplasser. Hvor lenge har du vært proff nå? Ett og et halvt år, eller ja. Ja, du gikk rett til topps, mer eller mindre, du? Ja, men jeg følte at jeg var klar i ganske lang tid. Og så når jeg endelig fikk det, så var det jo ganske greit. Så første konkurransen var jo i Pro League, det var før det ble splittet. Og det gikk jo relativt bra det, det ble syvende plass, og det var jo ganske høyt nivå. Flere som hadde stilt i Olympia, og så var jeg ganske fornøyd for å være første. Ja. Men det elitepro du kommer nå, ja. bli, så å si? Ja, i hvert fall, jeg vet ikke om jeg kan si det, men i hvert fall kanskje et år til, eller ut det her året. For der er vel litt begrenset hvor stor du kan bli i forhold til andre proffligene, eller hvordan? Nei, jeg tror ikke det er noe begrenset med. Ganske stor, eneste er jo de beste i Pro-liga er ganske vesentlig mye bedre. Det er bare, men det er jo nytt. Det var jo sånn, hvis du ser på mens fysikk i Pro-ligaen, når det først startet, så var det jo ganske, nivået var ikke så bra, så ble det bedre og bedre. Ja, det er sant. Og han som vinner, han champion i Elite, han er ganske annet, han har gjort det bra uansett hvor han hadde stilt. Altså du har litt å gå på der uansett, for jeg synes du har lagt på det litt. Ja, litt. Men jeg liker så liker dem ikke at jeg er så fyldig. Så jeg faktisk stilte, jeg gjør det bedre når jeg kommer inn ganske flat. Sånn i VM så var jeg vel 71, og det er jo... Nei, er du ikke mer? Nei, da var jeg 71. Oi. Og så når jeg stilte forskjellig vekt, jeg kan jo stille på 80 Nordic Pro. 2017, da vant jeg jo på 80 kilo. Åja, så det skiller så mye, altså? Ja, men det er jo litt med at midja mi blir så smal. Jeg tror det er nede i 62 centimeter når jeg er på 71. Nei, ja, 71. Åh, herre. Så blir det liksom hvor fyldig... Ja, du blir fyldigere rundt skuldre og sånt, men da blir jo også midja litt så... Du ser jo allikevel ganske stor ut på 71. Ja, du får den skikkelig ex-fysikken. Ja. Yes. Du debuterte, var det i 2013? Ja. Sandefjord Open. Sandefjord Open. Men da var det Athletic Fitness. Ja, stemmer det. Ja, så kult. Men jeg synes det var dumt at det ble tatt bort. Du likte den grenen? Ja, selvfølgelig. Da gjør du faktisk noe på scenen i stedet for å stå der. Men du sa i sted at innenfor denne konkurransen så gikk du ikke på diet eller noen ting, du bare gikk rett på scenen. Ja, det har alltid vært i form, skikkelig form fra jeg var i 10-årene. Så det var en av de grunnene til at jeg stilte, var jo for folk sa at jeg burde stille, for jeg gikk jo bare sånt. Du bare gikk rundt sånn? Ja. Så første konkurransen så gikk jeg ikke på diet, det var ikke noen sånn spesifikk trening.
så var jeg bare rett på scenen, og så ble det jo fjerde plass, og så tenkte jeg, ja, ok, hvis jeg kanskje trener litt, så kan det her bli bedre, og så begynte jeg å trene over sommeren, og så kom jeg til høsten, og så ble det jo å si det. Og stilte du atletikk da også, eller? Ja, jeg stilte til hele 2013, så ble jeg tatt vekk fra IFBB, ja. Så da måtte jeg bytte til mensfysikk for å komme lenger. Hvorfor blir det mensfysikk da, og ikke classic bodybuilding for eksempel? Jeg har aldri likt bodybuilding. Jeg er fan av bodybuilding. Jeg liker å se det. Ja. Jeg føler at det er veldig gøy å se hva som er mulig og sånt. Men jeg har aldri vært en kroppsbygger, sånn sett. Og jeg trener heller ikke som en typisk kroppsbygger, ja. Eller dieten er litt mer idrettsutøver, vil jeg si. Ja. Ja. Skjønner. Men det med at du alltid har gått rundt og vært i god form, har du jobbet noe spesielt for det? Kjører du mye cardio eller noe, eller spiser du veldig ren mat, eller, nei, eller har du bare sykt bra gener? Nei, jeg startet med, siden jeg var liten, så har jeg alltid vært 5 år, så jeg har alltid hatt i hvert fall tre treninger i uka, i forskjellig idrett. Ja. Det startet da jeg var 5, og så ble det jo etter hvert basket, og da fra jeg var 12 år så var det kanskje 9-10 timer trening hver eneste dag. Og da rekte var du på høyt nivå da, eller? Ja, jeg var jo proff basketspiller før. Og du var det? Ja. Ah. Så det var mye cardio, og så får du jo ikke tid til å spise, og så er det jo mengde mat du egentlig trenger, det er jo enormt. Spesielt når det er basket, det er jo intervaller ja, hele dagen. Så da blir det jo automatisk i god form, og kroppen bare venter seg til å være i skikkelig god form. Så å være i lav fettprosent er liksom normalt. Så hver gang jeg prøver å overspise, så øker den bare forbrenningen for å komme ned til der hvor den føler seg komfortabel med. Så du klarer ikke å spise deg feit? Nei. Det stopper opp, og det kan være sånn etter noen dager, det spørs hvor hardt du har kjørt på diet. Så i verste fall så går det kanskje i uke, og så skrus matlysten bare helt bort, så jeg kan gå en hel dag uten å være sulten i det hele tatt, og bare fortsatt være skikkelig topp, for den vil ikke legge på seg mer. Men samme blir det jo når jeg skal ned igjen, hvis jeg prøver å gå lenger ned enn er vant til, så er det jo kjempen imot på samme måte. Men, så du må slite litt siste ukene før konkurranse, eller? Ja, eller min oppkjøring etter erfaring, så jeg aldri sliter meg ut på slutten. Det er mer i midten. Så jeg legger opp at jeg går ned i fettprosent til jeg har nådd det fettprosentet skal være. Og så kanskje en sånn reverse mot konkurransen. Så du får mer og mer energi, du kan ha... Så du spiser mer? Ja, så dropper volumen ned, øker intensiteten på trening, og så øker maten gradvis, så du ikke legger på deg, men du kan... Skjønner. Ja, så kan du faktisk legge på deg tilbake de muskulaturen du har mistet under den... Ja. Og så føler du deg ganske mye bedre, så når du... Stille da, så er du jo fresh, ikke? Du føler ikke at du... Du er ikke helt i kjelleren, liksom. Og så gjør det jo lettere når konkurransen er ferdig, for du har jo spist på vedlikehold en god stund, så du har ikke det der sulthormonet ditt, det er ikke oppe i været, så du har muligheten til å bare... Jeg har fortsatt lyst på kaker og god mat, ja. Men etter du har spist en par stykker eller hatt en dag, så er du mer normal, så du er mer stabil med en gang. Så kan du fortsette. Så det er måten å gjøre det på hvis du har tenkt å gjøre flere konferanser over lang tid. Så hvis du gjør det på den tradisjonelle, at du kjører hele veien, så er du veldig sliten, og så sannsynligheten for at du klarer å fortsette, det blir umulig. Ja, det kan jeg skrive under på. Ja. Men det er jo en veldig, veldig unik tilnærming. Det tror jeg aldri har hørt noen som har kjørt før, altså. Nei, jo, det er egentlig, hvis du ser på de som stiller naturlig bodybuilding, spesielt, jeg husker ikke hva den organisasjonen, men amerikansk, kanadisk, i stedet for IFBB eller NPC, så har du PCA, eller et eller annet. Ja, det er sant, ja.
Og de gjør det, de veldig flinke, sånn okay. sett. De gjør det på den måten at en konkurransediet var egentlig sånn 40 uker, ikke 12. Okay. Men de har jo mer komfortabel måte å gå på, så du klarer å faktisk være på diet i 40 uker. Ja, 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 også det med for eksempel å bruke dietpauser er ganske effektiv, i stedet for å kjøre løpet ut. Spesielt hvis du har, la oss si, du starter med litt høyere fettprosent, og du skal prøve å komme deg ned i seneform. Det skal kreves enormt, og det derfor mange sliter med å få vekk det siste og komme skikkelig hard, for at kroppen jobber såpass mye imot at, ja. Men så du ligger altså nå bare et par kilo over konkurranseform, er det sånn fett? Fettmessig? Ja, maks. Jeg tror 1,6 hadde vært. Nå vet jeg ikke, men ja, 1,6 hadde vært. Ja. Det. Så det er jo mulig, jeg kan jo gjøre det på en eller to uker. Da er det jo skikkelig hardt, men jeg bruker jo vanligvis 2-3 måneder. Men hvis jeg hadde hatt mer, så jeg skjønner ikke hvordan folk klarer å bare kjøre alt på 12 uker. Hvis jeg hadde 20, så hadde det ikke vært noe problem, tenker jeg, men da hadde jeg kanskje brukt 1,5 år på å komme meg i sceneform i stedet for. Ja, ikke sant. Gjøre det litt mer komfortabelt, og så gjør det jo lettere for deg selv perioden etter du har stilt. Men så det, sånn den måten du gjør på, og du kan for eksempel stille flere helger på raken uten at det er spesielt slitsomt, liksom? Ja, for når jeg da har kommet i form, og så hadde den perioden, bruker jeg gjerne er litt lat av og til, men ideelt sett så er det 6 uker, så være i form sånn fettmessig 6 uker før konkurransen, og så jobbe de 6 ukene med å både få hormonene på plass og tilbake, og så du føler deg bra, og da kan du kjøre, det spiller ingen rolle. Da er det ikke noe problem, altså. Ja. Og samme da etter en konkurranse, du ser jo veldig mange her år om man har cravings, ikke sant? Og du spiser svær hotellfrokost og koser deg masse, og blåser gjerne opp en 5, 6, 7, 8, ja. Noen 10 kilo også. Ja. Og da kanskje du skal ned det til helgen derpå igjen. Ja, men du har ikke det at du går opp sånn veldig vekt. Nei, for du fjerner jo mye av de cravings etter du har spist den. Du har smakt litt is, du har smakt litt sjokolade, litt sånn burger og sånt. Og så er det jo mengde mat av høy forbrenning. Mengde mat jeg har for å fylle meg ut er ganske mye. Så på slutten så er det gjerne 4-5 tusen kalorier bare for å vedlikeholde i form. Bare for å vedlikeholde vekta. Så da blir det jo, du klarer ikke å spise noe med ren mat, så blir det veldig mye burger og sånt. Og da når du er ferdig på scenen, så er det jo egentlig ganske lei mat. Så du har jo noen cravings, og når du har fått en dag eller to, så... Og så er det jo det at med så høy forbrenning, så klarer du å ha masse god mat i dieten din, så du... Ikke sant. Ja. Og så er det 4-5 tusen kalorier, det er mye mat, det. Ja, for når jeg er godt i form, og så starter på en reverse med å øke, så blir kroppen mer fornøyd, og så er det jo den der at den skruer opp forbrenningen når at den ikke vil legge seg så mye på seg, hvertfall når jeg gjør det litt saktere. Ja. Så... Kult. Ja. Så du går ikke sulten da, i hvert fall siste uken, eller? Nei, ikke siste uken. Gjerne midt på i dieten, da er det som vanlig. Hvor lavt ligger du da, sånn på det laveste? I fjor så laveste jeg vel 2,5. Det er kanskje ikke lavt for så lavt for mange, men... Det er ikke sånn ekstrem lavt med tanke på vekten din, men... Ja. Men hvis du er vant til sånn 5-6 tusen, så er det... Så er det da er det veldig lavt. Ja. Og i forhold til trening, kjører du noen cardio? Sånn... Nei, da blir det mer for helsa sin del. Ja. Godt kjøre... En gang i uka, bare for helsa, men jeg bruker ikke cardio for å komme i form. Nei. Og så har jeg vært i siste høsten, så spilte jeg jo litt basket for laget i Fredrikstad. Gjorde du liksom en liten comeback? Nei, bare sånn for gøy egentlig. For gøy, ja. Og det krevdes jo. Så det blir jo en del cardio, men da må jeg jo øke maten. Ja. Så var jeg oppe i en...
800-900 gram karb hver dag bare for å ikke gå for mye ned i vekt. Du spiser som en svær burger. Så blir det en del mat. Ja, yes. Men er basket noe du kommer fortsette med? Nei, det var jeg var ferdig. Så til nå i høst så hadde jeg ikke spilt basket på 4-5 år. Ja. Ja. Så du savner det ikke? Nei, ikke å spille, for jeg ble ganske lei, eller det var ikke... Det er jo sånn som når en ting jeg ser at jeg ikke kan komme lenger frem, så ser jeg ikke noe hensikt i å fortsette, så da finner jeg nok på noe annet. Ah, okay, okay. Så derfor ble jeg for eksempel fitness, for at jeg kommer alltid til å gjøre noe, det er bare at hva det blir. Det vet jeg ikke enda. Ja. Men det med styrketrening, da du begynte å trene styrketrening, jeg regner med at du fikk bra resultater ganske kjapt, eller? Ja, jeg var jo heldig. Det var jo... Jeg begynte jo med styrke fordi jeg var såpass liten for å være basketspiller. Jeg er veldig lav, og så må du jo være... Jo lavere det, jo sterkere eller mer fysisk må du... Så jeg måtte legge på meg, og da hadde jeg jo et godt team rundt meg, fysioterapeut, så jeg lærte ganske ting, gjorde det ganske bra fra start. Så jeg la jo på meg en 10 kilo masse på 9 måneder, tror jeg. Så gikk ganske, gikk vel opp til 80 kilo. Ganske god form, så jeg har aldri vært, jeg hadde sixpack hele veien, altså sånn. Men, så ble det litt for mye, så jeg måtte gå ned igjen, og da ble det jo, i stedet for å miste muskler, så gikk jeg enda mer ned i fett, så det ble liksom ganske bra. Ganske bra form. Ja. Men du må jo ha litt av noen gener, da. Ja... For jeg tenker, sånn, om man ser på fysikken din, så det første jeg tenker bare, og sånn vil det også se ut. Du liksom den smale midja, breie skuldre, du har en utrolig fin fysikk. Jo, takk, takk. Jeg tror jeg er heldig med strukturen, men det kommer til muskeloppbygging, altså sånn typisk kroppsbygger genetikk, det tror jeg ikke jeg har. Jeg tror det er mange som har mye bedre. Jeg har venner også som fra andre deler av Afrika, for eksempel. Jeg er jo kenianer, så jeg er bygd for å løpe langt. Så det blir litt sånn i motsetning til eksplosivitet og bygge muskulatur. Men jeg er heldig med strukturen, så jeg trenger ikke den så mye masse for å se stor ut. Nei. Men under den her veien da, som du begynte å konkurrere og sånn, er det noe spesielt du har vært nødt til å jobbe ekstra med? Noe som har vært en svakhet, eller har alt kommet jevnt, liksom? Jeg tror, ja, det er jo alle har svakheter. Jeg har jo... Det er et høyt muskelfeste. Så jeg husker leggene var en problem, og så er det jo det med låra for eksempel, at alt kjøttet er liksom høyt oppe, så for å få det lenger ned. Men det er egentlig bare treningsteknikk og erfaring. Og de første årene med å prøve å trene legger, så prøvde jeg jo sånn standard høyt volym, masse reps, og det funket ikke. Det endte opp med at leggene ble faktisk mindre. Ja, yes. Så... Gikk ned på strukturen av kroppen og hvordan jeg er bygd, og så fant jeg ut at høy frekvens, lavt volym er det som hjelper, og så har den vokst etter det. Så det er liksom bare å finne utifra, for alle er litt ulike. Du kan ikke, en øvelse passer ikke for alle. Nei. Ja. Så finne ut hva som funker. Og det tar gjerne litt tid, for du må jo prøve å feile gjentatt i gang. Ja, nettopp, for resultatene kommer ikke over natten heller, man må vente og se litt. Ja, men jeg husker det var skuldre, alltid bryst og arme, alltid vært bra, så skulder, og så ble det jo lett etterhvert, for å få se posisjonen bak, så ser jeg jo, på grunn av midja som smal, så ser ryggen ganske bred ut, men hva for å få samme effekt på front-posen, så de siste årene så har det vært mye på å gjøre det lett som bredere, så den blir mer visuelt fra front-pose, og det ser midjeseende smalere ut. Så skuldre, jeg er ikke fedt med
store skuldre, det er noe som jeg måtte jobbe med. Så når du får til trening, er det du selv som, setter opp alt? Jeg har alltid styrt alt selv. Ja, ok. Og ikke noen coach? Som, nei. Men jeg henter jo, jeg har jo vært i forskjellige team og henter jo erfaring fra forskjellige, og så prøver litt selv, og så... Så jeg har jo egentlig mange å takke for de kunnskapene jeg sitter med i dag, så, så jeg har fått hjelp sånn sett. Men det er alltid jeg som har styrt selv. Ja. Det var liksom det som høres fornuftig ut, har du tatt til deg og... Ja, det som høres. Ja, det man hører mye rart også, ikke sant? Men jeg tenker sånn i siste... Det er klart, nå er ikke du sånn sliten på... Sista uka för konkurrenser då som de flesta andra är, men för då folk flest kan ju ha lite vanskligt att vad ska jag säga, vara objektiva när man ser sig själv i spegeln, inte sant? Ja. Men har du någon som liksom ser till att nu är du klar, eller grejer du att se allt det själv att okay, nu är jag klar? Jag ser det själv och så brukar jag ju måla mig själv med klippet. Mm. Det er en god redskap, men det er vanskelig, det er ikke alltid det stemmer. Men jeg bruker det, så har jeg god tid, så jeg skal jo være i form ja, 2 måneder før konkurransen, så du har jo liksom litt tid. Av og noen dager kan jo føle bedre enn andre. Men ellers så er det ren, hvertfall for min dag, så har jeg gjort det ganske mange år, så det er liksom ren matematikk, egentlig. Så jeg vet jo hvor lang tid det skal ta. Ja. Så da trenger jeg, bruker det som regel ikke å se meg i speilet for, eller veie meg selv før jeg har nått målet. Da. Så blir det litt sånn mentalt hvis du skal sitte og følge med på vekt, følge med på å se deg selv i speilet. Det blir vanskelig, gjør det vanskelig for deg selv. Mm. Kjører du samme opplegg hver? Nei. For at alt er jo styrt av hormoner, og derfor folk kommer ikke i samme form hver gang. For at det er ikke alle diet som funker til enhver tid. Så det som funket sist vil kanskje ikke funke like bra denne gangen. Så det har mye med livsstil, så for eksempel hvor mye søvn du har, hvor mye stress du har utenfor trening og sånt, som avgjør hvilken type diet du kanskje burde være på. Og så spørs hva du har gjort tidligere, hvis det er sånn at du har ødelagt forbrenninger, og hormonene dine har vært ganske dårlige fra forrige gang, så må du kanskje kjøre noe annet for å fikse det til neste gang. Så det varierer. Jeg hadde 2016-2017, så var det jo egentlig bare keto-diet, så høy fett. Så fikk jeg jo en erfaring for det. Og det funket jo, men det er jo, alle har jo sånne positive og negative sider. Så hvordan, kommer også om hvilken type trening du har, om du kjører mye høyt volym, høy reps, eller om du kjører styrke. For eksempel kjører styrke, så er jo keto-dieten veldig, veldig bra. Men den funker ikke hvis du skal prøve på 8, 10, 12, 15 reps. Da går det i kjellen, for da bruker ikke det på kroppen. Karbohydrater som energikilde for å gjennomføre det. Men då, før du skal begynne på en konkurranseoppkjøring, liksom... Jeg har en periode, sånn som nå, så har jeg en periode hvor jeg måtte teste ut kroppen og finne ut hvor sånn cirka hormonene ligger. Og liksom... med trening og hvor mye volym jeg tåler, hvor mye den minste volym jeg kan ha for å få progresjon. Og siden jeg ikke har trent på 5 uker, så er den heldigvis ganske lavt, og det er bare en bra ting. Så kjører jeg 2 set, så er det jo nok til at det blir bedre til neste gang. Så det er å finne ut av sånne ting, og så er det jo med livsstil, hvordan livsstil som jeg tenker på. Hver dag kommer jeg til å ha de neste 3-4 månedene, det vil jo variere. Så finn ut av det, og så legge en plan. Men loggfører du allting, liksom, hvor mye du sover og sånne der ting da? Nei, det ligger i hodet, og så vet jeg jo hvordan det føles, hvordan jeg føler det når jeg har fått for lite søvn, eller
Hvis jeg våkner opp en dag og føler meg litt redusert, så tenker jeg liksom tilbake på okay, hva var det jeg gjorde i går, mat og sånt, så finner jeg ganske fort ut hva som var feil, og så fikser du. Men det er jo vanskelig, det er jo hvis du er fersk eller du ikke hadde så... Nå har jeg jo stilt i snart ja, 45-6 konkurranser, så begynner det å bli en del på kort tid, så du har jo erfaring. Så er det jo bare å være reflektere på når hverdagen er ferdig, hva du skal gjøre neste gang, og, eller til neste dag, og hva gikk bra i dag, og sånne ting. Det er ikke bare... Du kan loggføre, men hvis du aldri gjennomtenker det, så kommer du ingen vei. Du lærer ikke... Så du lærer å kjenne seg selv, hvordan det føles, du føler det når, for eksempel, du er på underskudd, når du har fått lite søvn, og av og til så kan noen ting føles ganske likt, men det kan jo være... Så kroppen sender deg signaler hele tiden på hva... Så det er bare å lese dem. Ja, men bare å lese dem. Ja. Det er litt vanskelig. Gjør det så enkelt ut når du sitter her og forklarer det sånn. Det blir jo enkelt når du har... erfaring med deg selv. Ja, ja. Jeg kan jo ikke ha de tingene for noen andre. Hvis jeg hjelper å coache noen andre, så kan jeg ikke... De tingene, det er jo opp til den personen. Så da er jeg avhengig av at den personen, når jeg stiller dem spørsmål om sånne ting, at de faktisk så å si klarer å svare riktig. Ja, for det er nettopp det, det er jo faktisk klare å lese kroppens signaler. Ja. Og det er langt ifra alle som klarer det, som også... Også folk som har trent mange, mange år, som ikke... Ja, det er vanskelig, for av og til så er mange av de samme signalene kan bety flere ting, så... Men det er jo det med å være strukturert, og ha... For å klare det, så har jeg jo hatt samme hverdag over lengre tid, og så kanskje bytte ut en ting, bare for å se, og så gjør du det... Alt fra med mat til med søvn, så da har du liksom den erfaringen, så du vet du som sikkert. Men med mat, sånn off-season, om man kan kalle det din... Ja. Spiser du bare ren mat da, eller? Mest ren mat. Ja. Men følger du en plan, eller? Nei, og så på dette har jeg ikke skrivet aldri ned en plan. Du veier ikke maten heller, eller? Kan. Det er ikke alltid jeg hadde en hel oppkjøring som har gått veldig bra uten å veie noen ting. Og det... Ja. Men da er du tilbake til det med erfaring om hvordan du klarer å vite for eksempel når du føler det. Så du skal jo føle at du er på underskudd, men ikke hvis det blir for mye, så vet du at det er for lite mat. Så finner du en balanse, og så gjør du det samme hele tiden, så vil det jo... blir det jo lettere. Hvis du skifter ut og har masse variasjoner, så er det vanskelig å se det. Men som regel så veier kanskje karbohydratkilden, sånn ris, men ellers så ikke sånn... Og det gjør jo litt lettere men mentalt, slippe å... Men når du spiser det samme type mat, kanskje har forskjellige type retter du har, så bare bytter litt på det, så... Og det, så du gjør det hele tiden, så trenger du egentlig ikke å veie, du må ikke. Men selvfølgelig, hvis du er i dårlig form og du har konkurransen om 12 uker, så må du kanskje veie. For da har du begrenset, da har du ikke tid til å... Så i verste fall, hvis jeg har gått litt for lite, så er det bare å begynne å veie og så skru opp intensiteten litt, og så ordner det seg. Så du er på to dager? Ja, kanskje ikke to dager, men... Nå i dag så skal du... Ja, du skal overkropp for første gangen på 5 uker. Ja, prøve å føle til at... har mobilitet nok til å overkjøre rygg. Ja. Så ta en ryggøkt i dag. Ja. Med tanke på konkurranse, har du bestemt deg hvordan, hvilke du skal være med på i år, eller? Nei. Det er jo også en ting jeg aldri gjør, det er å sette en viss dato. Spesielt når du starter fra scratch og du skal ha en ny sesong, så er det kanskje bedre å gjøre deg klar. Og når du begynner å føle deg klar, så velger du en konkurranse. Ja. Fordi hvis jeg setter en dato nå, så begynner jeg allerede å få press på meg, og da er det jo tøffere mentalt. Mm. Så
nu är det bara att träna upp och när jag känner att nu ser det väldigt bra ut och visst är någonting jag inte är förnöjd med så brukar jag längre tid sånt som i fjol så hade jag kanske plan med att ställa tror det var i mars men så sa jag att okej okay, jag tänker att bli skulden tänker att bli lite bättre så då ställde jag inte för i maj så det tog lite tid. Men börjar du på uppkörningen nå då kan man säga eller? Ja, börjar på uppkörningen. På en måte så du. Men vad börjar du då med? Börjar du att minska fettprocenten nå då först? Nej, nu ska på grund av att jag missat volym av att inte ha tränat och så för jag väger egentligen inte så mycket. Så jag tror jag är 79 och då jag kan just egentligen ställa på 79. Så jag har jag lagt på mig kanske 2 kilo fett och så har jag missat 2 kilo. Så jag bara håller på kanske vid lika håll och så börjar med träningen så vill du ändra kroppskompositionen automatiskt. Och så när det är klart så ser jag säkert kanske ned 1 kilo fett. Så gör jag det i löpet av februari. Och så är jag fettmest i stenform i slutet av februari. Och så kan jag börja se på hur konkurrensen är. Ja. Och förhållandevis är väl april som cirka, det där jag tänker. Men jag vet inte. Hur många konkurrenser ser du för dig i löpet av? Nej, jag har så tänkt att i fjol så var jag lite bekänd med konkurrensen. Jag hade väl 6 eller 7. Beskyddet? Ja, i förhållande till det. Jag hade egentligen tänkt att ta fler, men jag tänkte att jag tar det lite roligare. Men i år så tror jag att det blir från april och kör det hela vägen ut. Blir det fort 10-15 stycken va? Ja, tänker det är väl 15 i år som har kommit ut. Så, ja. Kult. Jag har ju en andra, en Dimitri, han anställde i 10. Ja. Och vant alla 10 så det... Och vant alla 10? Ja, han är maskin så det är... Det är gøy. Vad är din målsättning med det hela? Är det att vinna VM eller något sånt? Ja, måste vinna VM. Och så vinna en par Arnold Classic. Och så när jag har gjort det så tänker jag gå till andra ligan och pröva se hur långt jag kan nå där. Men förhållandevis så tränger jag att bli mycket bättre, så därför elite är ju perfekt att vara med något i starten. Men det kan ju hända att jag förblir i elite, för om nivån ökar så att det vart så har jag ju en grund till att bli. Ja, ja. Skönt. Yes, då får vi följa med på träningen. Ja.